I dag så har jeg enda en sminkevideo i samarbeid med Bli Vakker. Altså, jeg tror ikke dere vet hvor mye Bli Vakker betyr for meg, fordi Bli Vakker, jeg tror de fleste av dere vet hva Bli Vakker er, men hvis ikke dere vet det, så er det en sminkeside på nettet, ja. For dere kan kjøpe sminke, og det som er så bra er at dere har veldig mye rimelige ting, og veldig mye billig. Så, produktene jeg skal vise deg er fra Bli Vakker, og det kan hende det er noen produkter som ikke er fra Bli Vakker, men da sier jeg fra. Ja, ja, vi bare kjører på. Så, jeg skal starte med en primer fra NYX, og den her heter Shine Killer. Og den ser sånn her ut, og den er svart og matt, og den skal liksom fjerne shine. Nei, det hadde vært litt rart hvis den ikke gjorde det da. Den er sånn silikon. Skal bare smøre den ut over hele trynet. Beste tidspunkt da. Sa jeg hva denne sminkelukken var? Nei. Dette er en inspirert, eller en sånn baddie Instagram inspired makeup. Så det er en inspirert baddie Instagram sminke. Og ja, jeg har gjort det her før, men den ble helt rabba, så jeg håper at den her blir bedre. Så ironisk som jeg er. Etter jeg puttet på en mattene primer, så skal jeg ta en Born to Glow Liquid Illuminizer. Jeg vet ikke hvor jeg skal på det her, men vi bare tester ut. Den her er også fra NYX, og NYX er så bra fordi det er billig merke. Damn! What the heck is this? Den er sånn kopperfarka, hvis du ser det. Så jeg skal egentlig bare ta det på de høye stedene på... Da var det jeg pleier å highlighte. Det var en veldig fin glow da, men jeg pleier ikke å bruke peachy farge. Men det var en gull, litt mer gullfarge der. Men jeg vet ikke hvorfor jeg tok den her, den så bra ut. Den likte jeg veldig godt, den var veldig sånn myk. Så, jeg plukket ikke ut noe foundation fra dem nå, fordi jeg har veldig mange foundations fra før. Eller jeg har veldig mye sminke fra før, sånn egentlig. Men, Så jeg bare bruker min Estée Lauder sin Double Wear foundation med en beauty blender. Sånn, er kjent. Så jeg bare dotter det i ansiktet. Jo, jeg prøver å gjøre det her til en halv musikk og halv snakkevideo, fordi I don't want it to, so yeah. Jeg har ikke plukket ut noen concealer heller, så jeg bare bruker min trofaste. Maybelline Anti Instant Anti-Age. Den her får man kjøpt, eller den her kjøpte jeg i London, så man får ikke kjøpt den i Norge utenom på nettsider, men jeg tror det ikke blir akkurat den. Sånn, da er det blendet ut. Og nå skal jeg bruke NYX sitt contour. Hva er det der, palett? Og det her har de på Bli Vakker, men så jeg skal bruke disse to fargene her til å legge under øynene og der jeg nettopp la concealeren. Sånn, og da skal vi matte hele trynet også. Siden jeg elsker NYX sitt sånn løspudder, så plukker jeg med det her, og det her er NYX HD Finish Powder. Jeg har det her bare i sånn løs. Og jeg bare, oh my god. Så her er jeg bare gjennomsiktig. Jeg bare matter huden, egentlig. Og da skal jeg gjøre bryna mine, så jeg bruker bare min Anastasia Deep Brow. Den her tror jeg ikke de har på Bli Vakker, hvertfall, men de har en lignende fra NYX. Så skal jeg bruke denne børsten her, fra Billion Dollar Brows. Så den ser bare sånn her ut. Den har en børste på den ene siden, som er veldig kjekk. Og så har den en sånn her skråkost til å tegne på øynene mitt. Så da, bare gjør jeg det, og så kommer jeg. Da var brynene gjort, og så skal jeg bruke den her, som jeg har kjøpt, eller jeg har fått fra Bli Vakker. Bruke den lyseste siden, og bare legge under brynet, for å clean up, og litt sånn der. Og så har jeg fått et kostesett fra Bli Vakker, og det her er fra Real Techniques, og det her er Starter Set Ice. Så det følger med en sånn her, og så er den sånn her, oh my gosh! Så jeg bare tenkte å bruke den lille her, til å ta concealeren under. Så skal jeg bare bruke litt øyenbrynsgelé, og den her er fra Maybelline. Det her, nei, L'Oreal, men det her er L'Oreal sin Brow Artist Sculpt. Så skal vi gå over til øynene, og da har jeg den her eyelid primer fra The Balm. Det her er Put It On, Put A Lid On It. Nå ser jeg bare den her ut, kjempesøt. Da bare tar jeg litt på handen og smører ut på
Ølokke. Her er litt mer sånn silikonbasert. Veldig deilig å ta på. Skal jeg bruke Meet Matte 7 Mini-palette? Å, herregud. Det her er så fint. Jeg har jo Meet Matte Nude. Oh, this is so much more beautiful colors. Like, oh my gosh. Like, oh my god, Kim Kardashian. Og så skal jeg bruke Base Eyeshadow Brush fra Real Techniques til å legge den matte lins på hele øyelokket. Sånn, da har vi en lys base. Og så skal jeg bare bruke Matte Loops med bare en sånn blending konsistens. Den skal jeg legge i globalen. Dette blir litt mer sånn varm da. Unnskyld. Det som liksom kjennetegner baddie, det er liksom Instagram sminke. Brows on fleek, eyeliner, unnskyld on fleek, contour, highlight. Liksom det som er egentlig bare det. Synes jeg da, det jeg har oppfattet det. Dette er bare en inspirert en, så det er ikke sånn her ser det ut. Dette er inspirert. Og så skal jeg bruke Matte Kumar. Den skal jeg liksom legge litt mer ytre her, og det her blir veldig morsomt. Fordi røde farger og meg er liksom ikke helt globalt. Ja, nå ser det litt ut som at jeg har fått en blåveis, men det fikser vi opp. Jeg er ikke noen make-up-artist, så jeg lager ikke noen tutorial. Dette er ikke en tutorial. Dette er om alle vet hva jeg egentlig ikke får utdrive med, men du liker sminke, så du bare lager en video. Oh my god, this is going red. Jeg bare tar den jeg brukte i sted fra Real Techniques igjen, og bare blander litt. Ok, trying a new shade. Jeg tar den mørkere der, Matte Reed. Og den tar jeg egentlig bare og legger i ytre ved og litt i globalen, slik at det ikke ser som om jeg får noen blåveis, og ikke ser som om jeg griner hele dagen, og alt det der da. Jeg er bare sånn der, jeg elsker sminke. Men jeg hater når det blir sånn her. Ja, altså bare legger det der og der, og så gir det det og den effekten. Og det her har jeg veldig mye peiling på. Fordi jeg er utdannet make-up-artist, fordi jeg er ikke det, ikke sant? Det blir veldig unaturlig for meg å sitte sånn. Oh my god, what even is this? Jeg vet jo egentlig ikke hva jeg driver med. Jeg bare putter på ting jeg synes er kult ut, ikke sant? Hva er det her egentlig? Jeg bare knasjer på noe mer brunt og alt sånt der. Selena, I'm sorry for doing this wrong, but jeg er ikke noe flinke sminke som deg. Jeg har et lite håp om at dette ser bedre ut på kamera da. Det ser jo ikke jævlig. Og bare bruker jeg den lyse fargen i sted, som jeg brukte, og legger under brynsbunnen. Og jeg legger den også litt på midten av lokket, for å highlighte litt grann, og i underkorn. Hvis det er det hele tatt det man gjør. Og så, siden jeg ikke bruker sånn her, hva heter det, eyeliner, fordi I have these crazy lashes on all the time. Så jeg tenkte å bruke den svarte øyenskygga der, for å lage et eller annet. Greier til å lage en liner. Så jeg bare liker crazy, altså, så jeg tar den samme øyenskyggebrushen. Grå her, men den er veldig svær. Så jeg bare tar den brukte på øyenbrynet og lager en eyeliner-ting. Vi bare later som at jeg kan det her, altså. Vi bare stopper mens leken er god. Så det ser jo ikke helt for jævlig ut på øya. Jeg har aldri noen gang gjort en eyeliner mens jeg har hatt på flipping. Så, you know, the drill brushes through this eye. Det er sånn. Men det her øyenskygget, altså, det øyenskyggepalettet, det er virkelig til å anbefale. Det er dritfint og dritbra, bare, oh my god. Så bruker jeg palettet mitt igjen, og så bronser jeg på ansiktet. Og da bruker jeg de to fargene her. Let's go back to så tar jeg en smalere børste og bare legger den på rundt der. Så nå skal jeg bruke blush. Den her er fra NYX, og den heter, den er i hvert fall i fargen Silk. Legger da hvor jeg legger blush. Og så bestilte jeg meg to highlighter, og den her er den første Mary Luminizer, som jeg har fra før. Og så er det mest Sauda Milano sin Light & Bronze Terracotta Luminate Highlight Baked Powder. Siden jeg har prøvd den her før, så har jeg ikke tenkt å bruke den her nå. Da bruker jeg den her, som jeg aldri har prøvd før. Så det her blir gøy. Den er jo veldig fin da. Så det er bare å kjøre på. Oh damn! Very intense though. Denne likte jeg. Så herregud, bare se på gløden. Hvis ikke dette er en baddie inspired make-up look nå, så vet ikke jeg altså. Jeg bestilte meg en ny lip liner fra NYX i akkurat samme farge. Den her er i nude. Den står brun nude. Og den her har jeg hatt før, men den er tung.
faktisk, så glad var jeg den. Så jeg bare la inn leppene mine med den her, og så skal vi kjøre. Men jeg bestilte meg 4 stykker av NYX Laundry sine liquid lipsticks fra NYX. Og jeg har i fargen Embellishment, Corset, Honeymoon og Truffle Trim. Så jeg tror jeg skal gå for Honeymoon. Og så legger jeg den over hele leppa. We must never stop the way, yeah. Og så skal jeg ta litt av Corset og legge litt i sånn midten og litt sånn her og blende. Og litt highlighter. Så jeg tror det her er sminkelooken, og jeg er veldig fornøyd. Jeg elsker NYX sine Laundry Lipsticks. De er kjempefine, og som du ser så har den allerede tørket meg. Så ja, det her var egentlig sminkelooken, en Inspired Baddie, Instagram Inspired Makeup Look. Jeg er veldig fornøyd. Det er veldig godt ut som her på andre, liksom. Det går ut som at jeg er noe super crazy med meg selv, men... Oi. Oi, jeg er kjempefornøyd. Jeg elsker sånn her sminke, så... Ja. Jeg håper virkelig dere likte videoen. Jeg linker alle produktene under som jeg har brukt fra Bli Vakker. Og så håper jeg dere likte videoen. Ha det bra!